Hei og velkommen til denne Magenta fergeworkshopen, som den siste fergeworkshopen som jeg kommer til å ha. Jeg har holdt da 9 fergeworkshop de siste ukene, med litt pause i jula. Og så lurer du sikkert på hva jeg skal snakke om i dag. Og i dag skal jeg snakke om den magenta fargepersonligheten, og hvilke evner og talenter som du har i forhold til den magenta. Jeg skal nevne også litt, altså den magenta har jo det, de egenskapene at, den tør å gå nye veier, den tør å gjøre ting på en annen måte, og jeg sikker på at du vil høre på det som skjer, for at jeg fikk også en fantastisk hyggelig melding fra en veldig flott dame som heter Ruth Eli Olsen, etter den fiolette fargeworkshopen. Og hun fortalte at hun virkelig hadde gjort noe bra, og hun har virkelig integrert de magenta fargene i seg. Og det skal jeg fortelle litt mer om litt senere. Jeg kommer til å holde på i cirka 20 minutter. Denne presentasjonen kommer til å vare en 20 minutters tid. Og så gjerne kommenter og still spørsmål om det noe du lurer på. Og da skriver du bare i chatten, og så kommer jeg til å ta disse spørsmålene og kommentarene etter presentasjonen. Men så spørsmålene kommer jeg til å ta til slutt. Og så lurer jeg på, jeg kan egentlig bare begynne med denne presentasjonen av den magenta fargepersonligheten. Jeg vet ikke om du er glad i den magenta fargen, ja. Skriv gjerne ja i chatten om du er glad i den magenta fargepersonligheten. Jeg er i hvert fall kjempeglad i den magenta, og det er en farge som jeg tenker er veldig fin å ha. Når du skal gå nye veier, hvis du står ved et veiskille, så er det en veldig fin farge å ha. Når du trenger liksom å gjøre noe annet enn det du bare alltid har gjort. Du ser den magenta fargepersonligheten, den står for endring og gi slipp og for nye muligheter. Og du ser jo denne kofferten bak på ryggen her, da, så tenker jeg at det er en... Altså den, jeg, sånn som jeg ser disse nye fargepersonlighetene, så er magenta det som den øverste fargen, hvor du har gått igjennom alle følelsene, og siden jeg ser farger som følelser, da, så har du på en måte gått igjennom alle disse følelsene, og så står du da med ryggsekken eller denne kofferten på ryggen med alle disse tingene som du må gi slipp på da, for å komme liksom inn i en ny syklus, når du skal begynne på rødt igjen. Og da er det jo veldig fint at den magenta fargepersonligheten er ja, den øverste fargen, da, siden den har disse kvalitetene og egenskapene. Og jeg vil gjerne at du, hvis ikke du har gjort det før, da, kommenterer du med et bilde av din kreativitet eller din kunst, et bilde du er fornøyd med, et som du synes er morsomt, det spiller ingen rolle, bare utfordre deg selv, og så tar du dette bildet og legger det ut som en kommentar. Det er så spennende å se din kreativitet, kanskje du strikker, eller du maler, eller du lager annen kunst, eller du er fotograf, du tar bilder fordi du synes det er gøy. Så gjerne legg det ut som en kommentar, så får du vise det frem, og kanskje hvis ikke du har gjort det før, så utfordrer du deg på en veldig god måte. Og i hvert fall, sånn som jeg ser det, så har jeg i hvert fall kjent på det, og at noen ganger så kan det være en utfordring å gjøre endringer, å gjøre ting på en ny måte. Så jeg skriver jo da mantra ned. Jeg har et mantra som står for den drømmen jeg ønsker å nå. Og for å gi slipp på gamle ting, for å gi slipp på disse tingene i ryggsekken min, så må jeg på en måte fokusere, og så må jeg virkelig bestemme meg for at jeg skal skape endring i meg selv. Så her ser du noe jeg gjorde for en stund siden. Jeg fant ut at det var litt morsomt egentlig, for at altså jeg er gründer. Jeg startet for meg selv, og så oppdaget jeg det at jeg hadde en blokkering i meg selv i forhold til at jeg hadde vanskelig for å tro at jeg faktisk kunne tjene penger ved å jobbe hjemmefra. Fordi at jeg har liksom en erfaring med
at jeg, altså jeg var skilt, jeg var hjemmeværende, jeg hadde tre små barn, jeg hadde kjempedårlig råd, og så har jeg på en måte forbindet kanskje da det med dårlig råd med å være hjemme, ikke sant? Og når jeg da skulle være gründer og jobbe hjemmefra, så, så var det liksom akkurat som jeg ikke, jeg klarte liksom ikke å tjene penger, jeg klarte liksom ikke å forstå hva jeg skulle gjøre, det var liksom sånne gamle ting som på en måte holdt meg nede. Og da skrev jeg denne setningen her 1000 ganger, og det tok meg noen dager for å si det sånn. Men det fikk liksom meg til å bli veldig fokusert, og det fikk meg til å bli veldig bevisst på at jeg ønsket denne endringen. Så det kan jeg virkelig anbefale deg. Hvis du kjenner noe til en blokkering eller et eller annet som du har i deg selv, så skriv ned, finn et mantra som passer til løsningen på det du står i, og så skriver du det ned 1000 ganger. Altså, det her sikkert mer enn 1000 ganger, for at jeg bare tok en sånn gjennomsnitt i forhold til hvor mange setninger jeg klarte på et ark, og så ganget jeg bare opp. Men det tok veldig lang tid, men det fikk meg også veldig fokusert på og bestemt på at jeg skal virkelig komme meg videre. Jeg skal slutte å stå i denne, dette gamle mønstret. Så det kan jeg også anbefale deg, dersom du har også kjenne på sånne gamle ting som, du, som stadig kommer til deg, og som du ikke klarer å gå videre med da. Og her ser du denne fantastiske dama jeg nevnte innledningsvis. Hun heter Ruth Eli Olsen. Og hun har holdt på da et par år med å male. Og så fikk jeg plutselig en melding da etter den fiolette fargeworkshopen jeg hadde på onsdag. Og da skriver hun at «Wi, lærte litt av deg i dag. Fargen fiolett gjorde noe med meg». Og så fortalte hun videre at hun hadde da tatt, liksom, den fiolette fargepersonligheten handler om drømmene dine, ikke sant? Det å vite hva du vil ha og manifestere hva du ønsker. Så Ruth Eli tok virkelig dette med seg, og så har hun egentlig tatt med seg den magenta fargen på med seg da, og så tok hun kontakt med en interiørbutikk, og spurte om hun kunne ha utstilling der. Og det var jo ja, ikke sant? Hun fikk jo ja til at hun kunne ha utstilling der, og det har endt med at hun nå har fått, kommer til å bli presentert på en kundekveld, og får lov til å ha en utstilling da i butikken, butikkvinduet. Det er jo helt fantastisk. Og i tillegg, og siden hun torte å gjøre det, og torte å si det til meg, så spurte jeg henne om jeg kunne bruke henne som et eksempel på den magenta fargepersonlighetens evner og talenter, som hun virkelig da har tatt innover seg. Hun har tort å utfordre seg selv, gjøre noe nytt. Hun har tort faktisk å tørre å spørre om noe som hun virkelig drømmer om. Og da sier jeg at da gir, Ruth Eli, du gir masse til deg selv. Og ved å gi masse til deg selv, så åpne opp for å ta imot, så får du masse tilbake. For i hvert fall min erfaring er at det er ofte sånn at vi tør ikke å gi til oss selv, eller gjøre ting for oss selv, fordi at vi er så redde for å bli avvist. Vi er så redde for å få nei. Og da tør vi liksom ikke gjøre det som egentlig betyr mest for oss. Men det har Ruth Eli gjort, og det er jo bare helt fantastisk at jeg får lov til å fortelle denne historien her. Jeg synes det er så bra, altså. Og Ruth Eli har også en Instagram-konto som heter Art by Rolsen, og en Facebook-konto som heter Art by Rolsen der også. Så er du interessert i å se mer av Ruth Eli sin kunst, så er det bare å gå inn på disse sidene og like disse sidene. Jeg heier i hvert fall på deg, Ruth Eli, og jeg synes du er kjempedyktig, og du er så... Jeg synes det er helt utrolig hvor flotte malerier du har lager, og hvor langt du har kommet på veldig kort tid. Så det er kjempespennende. Så blir du også inspirert av Ruth Eli, så skriv ja i kommentarfeltet. Det er kjempegøy hvis dere gjør det. Og jeg blir så inspirert, og jeg blir så glad hvis du er med og kommenterer og skriver inn spørsmål og blir engasjert, for at
da føler jeg liksom at det er en sånn toveis kommunikasjon, at det ikke bare er meg som sitter her og holder en, et foredrag og så ferdig med det. Jeg har lyst til at du blir med og at du skriver inn spørsmål og kommentarer og sånne ting. Så blir du inspirert av Ruth Eli Olsen, så skriv ja i kommentarfeltet her. Hva skjedde nå da? Det var... Så hvis du står liksom ved et veiskilde, eller du føler liksom at du, alt er liksom litt sånn svart og grått, og du vet ikke helt hvordan du skal komme videre, så liksom tør å gjøre det som er mest skummelt for deg. Tør å handle på det som du egentlig ikke tør, for hvis det er liksom noe du virkelig brenner for, og så er det det at du ikke tør som stopper deg, da gjør du deg selv en bjørntjeneste. Så bare ta tak i den der ryggsekken, gjør ting på en annen måte, og slutt å ha forventninger selvfølgelig, for det er jo ikke alle drømmer som blir oppfylt, men de blir oppfylt på en annen måte, eller de kommer i en annen forkledning enn det du kanskje så for deg. Det er i hvert fall min erfaring. Jeg har gjort masse rart, og ja, jeg har blitt skuffet hvis ikke jeg har fått det til akkurat sånn som jeg så for meg, og følt meg mislykket og alt det her. Men samtidig så har jeg liksom lært for hver gang da, at det kom jo ikke sånn som jeg så for meg, men det kom på en annen måte. Og så har jeg begynt å tenke at ok, men da må jeg bli litt mer åpen og litt mer liksom ikke så, liksom, det skal komme sånn og sånn og sånn. Jeg tenker at jeg må være litt mer åpen i hvordan ting kommer til meg. Det er i hvert fall noe jeg har lært da. Sånn som Ruth Eli har gjort her i forhold til at hun da brukte den violette fargen og liksom virkelig kom i kontakt med drømmen sin, og brukte de magenta talentene og evnene ved å tørre å handle, ta action, gjøre ting på en annen måte, og nådde ut så fant hun virkelig gullnøkkelen her. Altså. Og jeg tenker at det er ved å bruke disse fargene, eller disse evne og talentene til alle disse fargene som du har i deg, så finner du din gullnøkkel. Det er sånn er livet. Altså, du finner bare det du trenger, og så går du for det. Og tror du at andre kunne ha nytte av det jeg deler med deg i dag, så del gjerne denne verdien med andre. Gjerne del dette innlegget med andre, sånn at andre ser det og gjerne kan få med seg disse tipsene og flotte Ruth Eli som har vært så modig og tøff og se hva hun tar imot. Jeg tenker at det er jo når vi tør å gi til oss selv, når vi tør å faktisk gi til oss selv det vi ønsker oss mest, men som vi faktisk nesten ikke er i kontakt med, for vi tror liksom ikke at vi er verdige i det. Det er da ting åpner seg, og det er da du får det sånn som du ønsker deg. Og jeg vet at det kan være tøft å gjøre det, faktisk. Så her ser du da de 9 fargepersonlighetene som jeg har skrevet om. Altså, du har den røde som er på en måte den jorda, den energiske, altså du får energi og som er en gründer og går nye veier. Og du har den oransje som er... Ja, som er på en måte den synlige, liksom den stjerne som tar rommet. Når den kommer inn i rommet, så er liksom alles blikk vendt mot den. Den tør å være seg selv og skikkelig være synlig. Og så har du den gule som har liksom, det er liksom en veldig sånn klok, setter seg liksom inn i ting, dypt dykker ned i det den interesserer seg for. Og så har du den selvfølelsen da. Altså den tror liksom, tror på alle, synes at alle er, aksepterer alle andre sånn som de er, og aksepterer seg selv sånn som den er. Og så har du den grønne som er den ubetinget kjærligheten, den som tar seg av andre, som er så snill og god, og som liker at det er sånn som det alltid har vært, at det er tradisjoner, og at det skal være sånn som det alltid har vært. Det er en veldig typisk grønn fargepersonlighet. Og den turkise, det er jo litt morsomt med den, for det er jo den første fargen som jeg egentlig, da, når jeg møtte den, da åpnet liksom, da begynte jeg å forstå liksom at jeg så fargene litt som fargepersonligheter. Og den turkise fargen, jeg merket at jeg var så tiltrukket av den veldig i begynnelsen av da jeg begynte å male. Og jeg skjønte liksom ikke hvorfor,
Hvorfor jeg så glad I den fargen? Hvorfor ønsker jeg å male den fargen hele tiden her? Og så kom det liksom, gikk det jo I perioder, og så malte jeg I forskjellige farger, og så kom liksom den turkise fasen igjen. Og da skjønte jeg at, åja, den turkise, den, for meg så handler det om å slutte å bry meg om hva andre mener. Og slutte å ta ting personlig. For at det, jeg lærte liksom at det som andre sier og gjør mot om meg da, på en negativ måte, jeg tenker at det handler ikke om meg, det handler om de. Og det var så god læring for meg å møte disse vonde erfaringene, fordi at så jeg sier takk for alle erfaringer jeg har møtt igjennom livet, fordi at det jo disse erfaringene, summen av disse erfaringene, som har fått meg til der jeg I dag. Og ved å forstå alt i meg selv, og forstå på en måte hvorfor det skjer, og så tenker jeg at jeg blir sterkere for hver gang jeg møter noe som egentlig trigger meg, da, som jeg på en måte kanskje dømmer som vonde følelser, mørke følelser, så trigger det meg, og så når jeg forstår hva det handler om, så blir jeg enda litt sterkere, for da ser jeg ting på en enda bedre måte, og jeg blir enda mer empatisk, fordi jeg kan identifisere mer av meg selv, og samtidig og akseptere andre mer sånn som de For vi har alle feil og mangler, tenker jeg, og tenker at jeg ikke bedre enn noen andre, og noen andre. Vi like gode alle sammen. Men vi har forskjellige utfordringer og forskjellige erfaringer og bagasje. Så jeg tenker at det summen av det, hvis vi klarer å på en måte liksom se disse møte, disse vonde erfaringene du får uten å gå inn I offerrollen, så vil du, altså du vil på en måte lære så utrolig mye. Og den blå fargen, ser du, den går liksom opp trappa, veldig, veldig tungt, ikke sant? Den en sånn hardt jobbende leder som virkelig har satt et mål og gå for målet sitt over lang, lang tid. Og strukturert og liksom virkelig går mot målet sitt. Den indigo fargepersonligheten den personligheten som går, liksom den lytter innover. Den har mye meditasjon. Og når jeg kom I kontakt med den indigo fargen så var det veldig sånn altså det jo den indigo som har gjort at jeg faktisk har tort å følge drømmen min som har gjort at jeg har liksom blitt kjent med meg selv og tør å følge min intuisjon og jeg tenker det så utrolig viktig å lytte til hva ønsker jeg egentlig for at jeg visste ikke hva jeg ønsket jeg torde ikke ta noen mening engang jeg for 10 år siden. Fordi at jeg var så redd for hva alle andre mente og sånne ting. Men når jeg begynte å bli kjent med meg selv, begynte å kjenne etter hva jeg egentlig ville ha, så ble livet mitt på en helt annen måte. Og den fiolette, det er jo den drømmeren da, den som på en måte har drømmer, som går for drømmen sin, og som på en måte en karismatisk taler eller kunstner som virkelig når ut med budskapet sitt. Og samtidig den magenta, som den som på en måte ender sirkelen. Da. Jeg tenker at det en sånn spiral som går oppover, så når du på en måte har gått fra rød og opp til magenta, så kommer du opp på et nytt nivå, en nytt lag av læring fra rød igjen. Så jeg tenker at det liksom livet. Denne spiralen av farger oppover i forskjellige følelser, og så møter du nye ting hver gang, men kanskje ikke så sterkt som det var tidligere, ikke sant? For da har du har lært masse om deg selv, du har lært å møte disse følelsene, du har lært liksom å snakke med denne sabotøren på skuldra, forstå hva den egentlig forteller deg, og skjønt at denne sabotøren på skuldra, den forteller deg egentlig noe du trenger å vite. Så hver gang du, sånn som Ruth Eli da, som forteller at hun har tort å liksom ta den telefonen ned til den interiørbutikken. Og så var hun jo kjemperedd, ikke sant? Fordi at denne sabotøren kommer opp og så sier, ja, hva tror du at du og kanskje de sier nei, og ikke sant? Sånne type ting. Men så tenker jeg, når du tør å gjøre det, når du tør å stå i det litt skumle, så det da du gir slipp på disse gamle tingene. Og så åpner det seg nye lag, og så gir du slipp på gamle ting, og så kommer du på et annet nivå. Og så blir ting litt lettere. Det I hvert fall sånn jeg ser livet, da. Det sånn livet for meg, I hvert fall. Så hvis du synes at livet høres sånn ut for deg også, så skriv gjerne ja I chatten her.
Så har du noen spørsmål? Nå er jeg litt spent på det. Om dere har skrevet noen spørsmål, om dere har noen spørsmål på den magenta fargepersonligheten. Skal vi se, skal jeg komme tilbake her? Oi, skal vi se. Ja, det har dere sikkert. Skal vi se, da skal jeg se litt ned her, så skal jeg se om det er noe som har skrevet. Ja, det ser sånn ut. Da blir jeg kjempeglad, vet du. Skal vi se, Bente Lindvik, ja, hun har skrevet, hun er glad i magenta, det er bra. Og Maj-Britt Haug skriver, hei, det er en nydelig farge. Ja, vet du hva, Maj-Britt, det er jeg helt enig med deg. Den magenta er en nydelig farge, og jeg synes det er så fantastisk når den magenta fargen som på en måte avslutter liksom, denne spiralen, og når du kommer dit, så er det liksom litt sånn skummelt, da, for du skal gi slipp på dette gamle, dette kjente, så skal du gå inn i nye, ukjente farvann. Og da må du liksom finne litt mot det, og så må du tørre å gjøre det som er egentlig litt skummelt for deg. Skal vi se, og Gro skriver at ja, det er en flott farge, men den er litt for sterk for meg. Men innimellom bruker jeg den litt. Så bra. Ja, ja, det er ikke sånn at du må bruke alle farger. Jeg har alle fargene i mitt kleskap, da, men det er jo fordi at jeg tenker at jeg ønsker å bruke farger som et verktøy for meg selv. Og da, men bruk de fargene som du liker og som du trives i. Det er det viktigste. Og Maj-Britt Haug skriver, så fantastisk. Ja, så bra. Jeg regner med at det var Ruth Eli Olsen du snakket om nå, Maj-Britt Haug. At du synes at hun var inspirerende og modig. Det er jeg helt enig med deg. Og Pernille skriver, lykke til Anita. Tusen takk, Pernille. Det er jeg kjempeglad for at du ønsker meg lykke til. Skal vi se. Og Maj-Britt skriver, gratulerer, inspirerer. Ja, det er bra. Ja, Ruth Eli inspirerer virkelig. Det er jeg helt enig med. Og så skriver Maj-Britt at det er veldig flott at dere deler. Skal vi se, hva mente du nå med at dere deler, at dere skriver, eller at Ruth Eli hadde delt med meg at hun torde å ta den telefonen og ta kontakt? Ja, det er kanskje det du mener. Og det er kjempebra at Ruth Eli faktisk torde også å sende en melding til meg og fortelle hva hun har gjort. Og det er modig bare å gjøre det, tenker jeg. Og det å bli med i dag, at jeg skal fortelle om henne, at jeg skal vise bilder av henne og vise bilder av hennes kunst, så tenker jeg at hun er jo kjempemodig og har virkelig åpnet seg opp for nye ting. Og det kommer til, du kommer til å få tifold tilbake, Ruth Eli, det er jeg helt sikker på. Skal vi se. Så skriver Maj-Britt, ja, så absolutt flotte malerier. Ja, det er det. Tusen takk, sier Ruth Eli. Det er så hyggelig når dere heier på hverandre. For at jeg vet, Maj-Britt, også, du har også fantastiske malerier, og det at du kan være så stor, at du kan også heie på andre, det er jo en fantastisk måte å hjelpe hverandre på. Og sånn som jeg ser det, så er vi jo, altså selv om det er masse kunstnere der ute, så er vi alle forskjellige. Og så må vi huske det at det som du lager, og det som kommer fra deg, det er jo helt unikt. Det er ingen andre som klarer å lage akkurat eller tenker som kommer på akkurat det du gjør. For det er jo sånn, hvis, i hvert fall når jeg har holdt kurs, så har jeg hatt kanskje 10 stykker på kurs, og så har jeg levert 10 hvite lærretter, og alle får samme fargene, så blir det 10 ulike resultater. Og det er det som er så spennende. Og det å slutte å sammenligne seg med andre, men kunne heie hverandre opp, fordi at vi er forskjellige, og vi lager forskjellige ting, og vi er på forskjellige sted. Det er det som er så fantastisk. Ja, Maj-Britt skriver også at hun har også malt i 2 år. Så da har jo Maj-Britt og Ruth Eli, de har jo faktisk da startet nesten samtidig. Det er jo kjempespennende. Kjempebra. Da har dere kanskje masse å lære av hverandre også. Så skriver Gro har malt fargebilder abstrakt og energibilder siden 2005. Har hatt en liten pause nå. Ja, så spennende, Gro. Du har begynt jo du lenge før meg også. Jeg startet jo ikke før i 2011. Og jeg også har pauser innimellom.
Men det hadde vært spennende om du også ville dele bildet ditt under et bilde av din kunst under i kommentarfeltet sammen med kanskje Maj-Britt og Ruteli også ville kommentere med bilder sine og dere andre som også ser på, så gjerne kommentere med et bilde av kunsten deres. Det kjempespennende å se hva dere lager og hva som kommer fra dere, og hvor forskjellige vi er. Skal vi se, Ruth skriver, jeg har faktisk kjøpt meg et oransje dress. Ja, så bra! Oransje er jo fint, og du har jo veldig mye av den fargen, tatt med av den fargen nå, da, i forhold til at du virkelig har tort å bli synlig, for dette, det er den oransje fargen som jeg ser da. Så det er, den oransje fargen er kjempebra på synlighet. Den har du virkelig, det var kanskje den som også gjorde at du liksom virkelig tok tak og torte å bli synlig nå. Kjempebra. Ja, sier Maj-Britt, det er jeg helt sikker på. Skal vi se. Gro, du skriver, jeg er helt klart kommet til sluttfasen på fiolett og skal begynne på indigo. Kjenner meg ikke igjen med det å tørre helt. Og jeg har på en uke fått to utfordringer på det å prestere og være bra nok. Ja, og så, det er jo sånn jeg ser, ikke sant? Altså, vi er på, liksom, på veien hele tiden, ikke sant? Og så tenker jeg at, livet er ikke sånn at vi alt er greit. For jeg tenker at vi blir utfordret på noe hele tiden. Og når du tør å liksom skrive ned hva det egentlig ikke tør, hva det egentlig har lyst til, men hva må jeg gjøre for å komme dit, men jeg tør ikke å gjøre det. Da bare gjør du det. Altså hvertfall min erfaring er at da tar du den telefonen, eller du reiser til den butikken, eller du sier det du føler til kjæresten din, eller du gjør det du egentlig ikke tør. Fordi at det åpner opp når du tør å, da gir du liksom til deg selv. Da gir du så mye til deg selv ved å åpne opp og være ærlig med deg selv og andre. Så da tør du, og så liksom visualiser at du har den magenta fargen i deg, og så go for it. Jeg er helt sikker på at du klarer det også, Gro. Det er jeg helt sikker på. Skal vi se. Ja, skriver Maj-Britt. Og Maj-Britt skriver modig også, ja. Ruteli er modig, veldig, veldig modig. Og Pernille Bakke skriver, tenker du også på om en farge klær en person? Jeg skjønte ikke helt hva du skrev nå, Pernille, men jeg tenker at når vi bruker klær, så det blir jo samme som jeg blir tiltrukket av farger å male i, så tenker jeg at det samme gjelder jo klær. Altså når jeg ser den i klesskapet mitt, så ser jeg en farge at den ser jeg veldig i dag, da trenger jeg kanskje den fargen. Så da, hvis jeg for eksempel ser i klesskapet mitt, og så ser jeg den gule, den lyser mot meg, så tenker jeg at deg vil jeg ha på meg i dag. Og kanskje jeg trenger litt god selvfølelse, eller kanskje det er noe jeg trenger å sette meg inn i, kanskje jeg liksom trenger å sjekke ut om noe, eller ja, you name it. Eller jeg tar meg en turkise, og jeg tenker at ja, jeg bryr meg ikke om hva andre mener om meg. Her kommer jeg, ikke sant? Så det er noe med å bruke også fargene som en, ja, bare litt for gøy da. Jeg synes det er gøy, for jeg ser jo disse fargene, jeg bruker intuisjonen min, og så får jeg inn disse evnene og talentene, og det er kanskje ikke så lett for deg hvis ikke du bruker disse, eller forstår helt alle disse fargene, hva de står for og sånne ting da. Jeg forstår at det kan være en utfordring, det skjønner jeg veldig godt. Skal vi se. Ja, det er så spennende, sier Maj-Britt. Skal vi se. Ja, og så ser jeg her at Maj-Britt, hun skriver takk, så hyggelig, skal finne et maleri, så bra. Da gleder jeg meg til å se hva du legger ut her under i kommentarfeltet. Skal vi se. Og så skriver Pernille at ikke alle farger synes jeg kler meg. Så ja, nei, men det har jo noe med at før så brukte ikke jeg alle farger heller. Men så når jeg åpnet opp for fargene, og jeg åpnet liksom opp for noe i meg selv, så føler jeg at jeg kler alle farger egentlig. Bare at det er riktig, jeg må ha riktig nyanse. Men jeg forstår at ikke du
at ikke alle farger, at ikke du føler deg vel I alle farger. Og jeg tenker at det ikke sånn at du må kle deg I masse forskjellige farger heller, men kle deg I de fargene som du føler deg vel I. Det det viktigste egentlig. Skal vi se, Gro skriver, jeg får ikke lagt inn noen bilder. Oi, det var rart. Ja, det jo litt rart at... Ja, da skal jeg sjekke litt på det, men du får prøve I hvert fall. Det var litt, litt dumt hvis ikke du får det. Jeg har gått før I hvert fall. Så, men du kan prøve I hvert fall. Skal vi se. Ja, nei, Pernille, ja, det jo sånn. Hvis ikke du trives I en farge, så det jo greit. Og da trenger du ikke bruke den, for å, da føler du deg jo ikke vel heller. For, og det jo viktig at du bruker en farge som, som, hvor du føler deg vel, og hvor du føler at du kan... Ja, trives I å være liksom bare være deg selv da. Det kjempebra. Og så skriver meg blitt lurt og spennende. Ja, så bra. Får ikke til det. Nei, da det et eller annet som, som gjør at vi ikke får til å legge inn bildet. Jeg vet ikke hvorfor da, men det var litt spesielt. Det har jeg ikke... Det har jeg ikke vært borti før, men du får bare prøve å legge ut en kommentar hvis det mulig I hvert fall. Det hadde vært kjempegøy om, om du hadde fått lagt ut og, og vi kunne sett på de vakre maleriene deres. Hvis ikke, skal jeg lage et annet innlegg inne på, på siden min, så at dere kan få, få lov til å dele et bilde under der. Det kan jeg gjøre, for det tror jeg ikke jeg har... Jeg tror ikke du kan dele et eget innlegg inne på siden min, for da vil den dette ut av siden, siden dette en Facebook-side. Men jeg trodde at du skulle få legge ut en kommentar med et bilde. Men da skal jeg prøve å lage et annet innlegg I tilfelle senere. Det skal jeg gjøre. Det noen flere spørsmål, så det bare å skrive. Det jeg synes det har vært kjempespennende og kjempelærerikt. Jeg må jo si at jeg har virkelig gått en, det har vært en reise for meg også å ha disse 9 fargeworkshopene. Jeg begynte jo I november, og så hadde jeg fri noen uker da I desember og januar. Og så begynte jeg på igjen, og jeg synes det har vært så spennende og så lærerikt og jeg har virkelig utfordret meg selv på veldig mange ting. Jeg har vært kjemperedd for at ingen liksom kommer med, og jeg har vært kjemperedd for at ikke det bra nok. Men så tenker jeg at, nei, vet du hva? Glem det. Det her blir sånn som det blir, og som jeg slutter av forventninger. Og så tenker jeg at det kommer til å bli... Jeg lærer jo masse uansett. Og det det som på en måte vinningen for meg. Jeg tør å gjøre det, og jeg kjempenervøs før hver eneste episode. Det skal du bare vite, kjempenervøs før hver episode, men så vet jeg at det kommer til å gå greit. Så blir det litt stakkato her og litt stakkato der, så det greit det også da. Så jeg bare meg selv, og så det bra nok. Og så sier Ruth Eli, tusen takk. Ja, tusen takk til deg også, Ruth Eli, for at jeg fikk lov til å dele din historie, og jeg synes det så fantastisk at du tør å gi meg tilbakemelding, og at jeg får lov til å dele også, at du så modig at du tør å gi til deg selv, tør å følge drømmen din. Det inspirerende for meg og for alle de andre som hører på. Det kjempebra. Så da sier jeg, I hvert fall, hvis ikke det flere her, skal vi se, åja, der det masse andre, skal vi se, jeg må bare følge litt med her. Det masse man skriver der, ja. Skal vi se. Jeg I hvert fall kjempeglad for at dere med her I dag, og for at dere har skrivet og engasjert og med, og da, altså, da blir jeg så glad når vi på en måte toveis, at dere snakker, jeg snakker og dere skriver, og gir av dere selv, det synes jeg. Da blir jeg kjempeglad og kjempefornøyd. Men jeg ønsker dere da, det kan jo hende at jeg kommer til å holde noen flere workshopper etter hvert, men nå har jeg I hvert fall holdt alle de 9 fergeworkshoppene som jeg hadde som mål. Jeg utfordret meg selv, gjorde det, og så har jeg lært masse av det, og jeg så takknemlig for alle dere som har vært med og følt med og blitt med på disse workshoppene. Jeg synes det kjempespennende. Og så håper jeg dere da også følger med videre og blir med på mine neste workshops. Jeg ønsker dere da en fortsatt fargerik og fin kveld.
Og så skal jeg legge ut en link nå etterpå, og så kan dere dele maleriene deres, prøve å dele maleriene deres på den, hvis ikke det fungerer på denne her. Ok, da ønsker jeg dere en fin kveld. Ha det bra!